Hei og velkommen til episode 12. En oppsummering av barnevernet. Jeg må oppsummere barnevernet som sak. Jeg kan ikke fortsette med denne saken i all evighet. Mitt navn er Torfinn Johansen. Jeg er spesialpedagog med spesialisering innen psykososiale vansker. Som jeg har nevnt tidligere, er ekte empatiske mennesker definert som patologiske, det vil si syke. Selvsagt finnes det noen syke, men ekte empatiske mennesker er en egen kultur innad i samfunnet hvor en føler andres følelser. Når et menneske er frustrert eller sint, orker jeg ikke bli sint tilbake. Jeg forsøker å forstå i stedet å stå i det. Jeg kopierer ikke nødvendigvis andres atferd og konflikter. De vanlige reaksjonsmønstrene er borte. Når distansert empatiske mennesker opplever frustrerte mennesker, så trekker de seg tilbake og definerer personen som syk. Det er dette Dorte Birkemose definerer som forråelse. Når noen er definert som syke av distansert empatiske mennesker, forstår ikke de distansert empatiske at det er de som gjør en frustrert. Nettopp fordi de defineres som noe mindreverdig. En er selv årsaken til frustrasjon. Det er ikke et angrep. Vi vet fra tidligere at i Norge skal en ikke være uenig med sjefen, som i dette tilfellet gjennom makt defineres av det distansert empatiske barnevernet. Vi får en master-slave-relasjon, hvor slaven i praksis må høre på og underkaste seg sjefen i dialogen. Det er i få tilfeller dialog når relasjonen og de forskjellige identitetene er som de er. De ekte empatiske menneskene er dagens tatere og romanifolk. Når noen er definert som syke, noe mindreverdig, er det tillatt å gjøre hva som helst. Disse er definert som undermennesker. Omsorgsovertakelsen er et faktum. Barnet har mistet sitt ankerfeste i livet. Livet kan ta to retninger. Den ene er at de mindre godt oppdratte barna vil bli oppdratt av andre barn alene. Høres ikke det ut som et Peter Pan-eventyr, der gjengen nedkjemper Kaptein Krok i barnevernets skikkelse? De finner sitt nye anker i gjengmiljøet. Disse gjengmiljøene går gjerne i ulike retninger, hvor barnevernet er fienden. Tiltrekker seg nye ungdommer, samt at rus og penger er involvert. Kriminalitet står veldig sentralt. Anskaffelsen av penger er viktig for disse barna. Penger er det nye, egentlige båndet. Mye penger, god selvtillit. Mangel på penger, dårlig selvtillit og svak identitet. Som et flytende skip uten mannskap til å føre det trygt fram. Resultatet kan raskt være tidlig død, selvmord, overdose eller fengsel til en stor samfunnskostnad. De godt oppdratte barna får vi et variert spenn på, men det er noen som holder ut. En del av disse vil bli en del av den nye søppelklassen i Norge. God utdannelse spiller sjelden en rolle. For de har ikke lært at de sosiale kodene slik at de havner i ensomhet. Mange vil ikke få arbeid da samfunnet stenger døren gjennom dørstopperen personlig egnethet. Dårlig utdannede har større sjanse om de havner i privat sektor. Der har forskningen vist at det ikke er like diskriminerende. Mange av disse ender opp med trygd. At samfunnet ikke forstår at det er deres egen atferd som er selve årsaken til at mange havner utenfor.
Samfunnet er en fordømmende makt som koster titalls milliarder hvert eneste år. Hadde samfunnet vært en åpen arena, ville langt flere lykkes i livet. Oftest er det alenemødre som opplever omsorgsovertakelse. Selve årsaken til dette, foruten at mange er ekte empatiske, er at det også er lettere å foreta en omsorgsovertakelse når det er bare én. Dra en sammenligning til en slåsskamp. 2 mot 1 er feigt, sier noen. Men slik er det gjerne i verbale slåsskamper også. Det er ikke en likeverdig situasjon. 2 stykker er mye bedre til å argumentere mot én, i tillegg til at det er en master-slave-relasjon. Gjennom manipulasjonsteknikkene fra episode 1 kan de lett gjennomføre det på en slik måte at det høres troverdig ut. En stresset hjerne greier ikke å skille ut ekte argumenter fra falske argumenter som syllogismer og sirkelargumentasjon. En uthvilt og trent hjerne med verbale og logiske talenter samt en høy IQ ville greid det om en vet hva en skal se etter. Innad i barnevernet er det mennesker som arbeider. Bare litt over 30% har evnen til å si imot sjefen. Så, la oss ta for oss en sak hvor en konsulent er veldig i tvil. Slik i tvil at jeg må diskutere det her med sjefen. Etter at sakskomplekset er lagt fram, så sier sjefen, «Dette høres grusomt ut. Vi må foreta en omsorgsovertakelse.» På samme tid, når en er i tvil, og forklarer sjefen hva saken dreier seg om, finner konsulenten den riktige løsningen selv gjennom underbevisstheten. La oss si at den er i strid med sjefens beslutning. Nå sier sosial kontekst at du ikke skal si imot sjefen, samtidig som konsulenten ikke har evnen til å si imot sjefen. Da må konsulenten foreta omsorgsovertakelse slik sjefen ønsker, stikk i strid med egen overbevisning. Er det rart at dette er en suppe? La oss komplisere det enda mer. Det heter seg at du ikke skal spørre ledere om meninger. Da defineres du som uselvstendig og personlig uegnet. Selv om de gode løsningene kanskje kommer fram nettopp gjennom en slik diskusjon. En håpløs sjef, jeg mener en distansert empatisk sjef med veldig sterke økonomiske motiver. Kommunen betaler i stor grad for lokale løsninger. Staten betaler for omsorgsovertakelse. Jo dyktigere en sjef er, jo mindre belaster det en kommunalbudsjettet. Er det et problem? Kan budsjettekniske utfordringer være ansvarlig for omsorgsovertakelse? Som kommunen i perioder har strammere økonomi, så øker antall omsorgsovertakelser. Jeg synes det bør være lov å stille spørsmål ved dette. I sum er en omsorgsovertakelse svært kostbart i både korttidsperspektiv og i et langtidsperspektiv. Vi kaster i realiteten penger ut av vinduet flere ganger. Barnevernet må reorganiseres. Vi vet at i dag varsler barnevernet mor om at de vurderer en omsorgsovertakelse. Så lar de henne steke i sitt eget fett, til hun ikke klarer mer. Tar seg en øl, og barnevernet har nå beviset som er nødvendig for å hevde at kvinnen er en dårlig mor overfor rettsvesenet. Vi har i noen forhold som er fullstendig uaktuelt for barn å leve under, sånn som seksuelle overgrep, vold og tungt rusmisbruk.
Her må det foretas omsorgsovertakelse. At en mor tar en fest, er ikke omsorgsovertakelsen årsak nok, da båndet gjerne er for viktig for barnet. Men at det skulle fantes en organisasjon som har taushetsplikt overfor alle andre organisasjoner om det ikke forekommer vold eller seksuelle overgrep i hjemmet. Vi kan kalle den sosiale tjenester. Nå tøyser jeg ikke. Vi må satse på å bevare forholdet mellom barn og foreldre i lengst mulig grad. Nå bruker jeg mor som eksempel for å forenkle, men det kan vel like gjerne være far. Eksempel 1. Mor drar på byen. Familievernet stiller opp med barnevakt og et måltid. Tilsvarende om mor drar på telttur. Formålet er ikke interessant i grunn. Det viktigste er at mors hjerne får en avlastning og reduserer risikoen for hjernekrymping på grunn av stress. Fjerner en deler av barnevernet og reorganiserer deler til familievernet, og sørger for at familievernet er en organisasjon som ikke gjennomfører omsorgsovertakelse og har vanntette skott mot barnevernet. Da vil en kunne redusere stresset hos enkeltindivider som mor. Familiestrukturene er ikke som før på grunn av den høye mobiliteten i samfunnet, og at den sterke individualiseringen gjør nettverkene mindre. Eksempel 2. Mor har problemer, inviterer noen ymse folk til selskap hjemme. Så lenge mor er klar over at barn og disse personene ikke er en god kombinasjon, men det er de vennene hun har, fordi hun for eksempel er uføretrygdet og definert som samfunnets søppel. La barna ha barnevakt ute, gjerne på et aktivitetssenter med hotell sammen med barnevakten, eller dra hjem til noen slektninger som faktisk får betalt for jobben av det offentlige. Sannsynligvis vil ikke det offentlige betale, siden noen av familiene er definert som søppel og ikke har navnet Freyr. Men i andre enden vil samfunnet spart mange penger på at barna ikke havner på trygd, dør tidlig eller havner i kriminalitet. Dagens organisasjon med mange barnevernsinstitusjoner er uheldig. Det skaper mange arbeidsplasser, men barna binder seg ikke alltid til noen særlig sterkt. De skaper et nettverk gjennom sosiale medier der de binder seg til hverandre, oppdrar hverandre og beskytter rusen sin, og definerer kunstige fiender. I disse sosiale medier kan de sile ut strenge mennesker som setter grenser for atferd, og sørge for at mennesker som opptrer som dealere og innkjøpsansvarlige av alkohol i bytte mot rolige nattevakter. På overflaten ser det veldig bra ut, men i lengden er det barna som styrer skipet. Er det forenlig med målet om samfunnsnyttige borgere? Vi må få slutt på at samfunnet blokkerer mennesker fra arbeidslivet og jakter på ekte empatiske mennesker som defineres som mindreverdige undermennesker og regelrett kidnapper barna med loven i hånd, fordi foreldrene forsøker å oppdra barna godt.